Det klart for V65 fra Forus, og Hasse, han skal komme med sine vurderinger til omgangen. Banker, finner vi den andre avdelingen, Hasse, en Twain B som kommer ut etter lang pause. Veldig lang pause også, ikke starten til, siden juni I fjor, Twain B, det var Forus Open, hestens siste start. Men så bra som han egentlig så har jeg veldig bra tro, og spillmessig tror jeg han blir interessant, for mange kommer til å spille nummer 5 Wayne Brogaard I dette løpet. Dette kanskje det beste løpet han leverte I hele fjor, tilbake I januar måned på Bjerke, hvor han møtte veldig gode hester. Brixton tar han ned til slutt her, han springer 11 blank, jeg mener det var I januar måned på Bjerke I 2017, var rett og slett kanongod. Jeg tror han får tett. Vi kan vise et klipp på han gjestet Bjerke ved flere anledninger I fjor. Og så ved en gang til, hvor han har spor 4 bak bilen. Cantab Jones, han lynrask. Kim Pedersen vil ikke ha tett denne dagen, men se hvor lett Paul Buer kjører seg til tett fra spor 4 med Twain B. Spor 1 på Forus 2040 meter noe bedre enn hva det når det prater om 1600 meter, så jeg tror han Fortet holder ut I andre, og at det ser ut som det gjorde på Bjerke denne gangen også her I fjor. Han vant disse to løpene I fjor på 8 forsøk, travet 11 blank som jeg var inne om. Møtte veldig mye gode hester hele veien. Kommer ut etter pause, leser at han har vært operert I et framkne, men Paul Buer pleier å ha det I orden når det kommer til start. Jeg tror det mer enn godt nok mot formsterke hester og gode hester, som 5 Wayne Brogaard, deretter nummer 3 Delle Canover. Men spillmessig, veldig interessant å stå på Twain B, som jeg synes den beste hesten I feltet. Ja, det blir spennende å se Twain B igjen. Vi går videre til V65-3, hvor vi skal få stifte bekjentskap med en 4-åring etter SJs foto 3 kapitan. Hva vet du om denne? Husker du mora? Becky? Ikke veldig godt. Nei, jeg husker mora veldig godt. Becky vant flere V75-løp, tjente rundt 750 000 kroner med Lars Anva Kolle I sulken. Leser meg til I stallskriket og kan vise en faksimile på at kapitan tror Rune Vig kan rundt 18 I sin debut. Da tror jeg det godt nok til å kunne holde unna for treårstalentet nummer 7 Matchplay SS I dette løpet, som leverte en veldig fin debut for Oddvar Mæland noen uker tilbake. Og da synes jeg kapitan veldig interessant totalt sett I dette løpet her. Så en spennende debutant som må på kupongene. Bra. Videre til V65-4, hvor Nierga-jokeren og 10 Røynsbror møtes igjen. Røynsbror, meget bra sist. Ja, veldig god sist. Ut av det innledningsvis. Det ble så trav da, ganske tidlig likevel. Flink som tok travet. Tredje spor første svingen, forserte fremover og dro unna siste 500 meter nå. Og vinner greit for Geir Gudmestad. Ytterst til venstre her, blå kusk Tom Erga kommer med Erga-jokeren som avslutter veldig bra de siste meterne også. Han gjør et veldig bra løp. Feilfritt. Den av de som går feilfritt størst tro på. Jeg klarer ikke å spå hvem av dem som gjør det I forkant, så jeg velger å stå på begge to. Synes det vanskelig å skille på disse. Disse kommer nok til å få 75% av spillet på seg, tror jeg, disse to. Så kommer det noe annet, så det jo en skrell uansett, for å si det sånn sett. Men jeg tror at det holder veldig lenge med disse, og synes det den sikreste låsen I omgangen. Mm. Takk til deg også. Så det spillestopp klokken 18.55. Lykke til med spillet.